Vi startet med denne normfôringen, fordi vi følte det ble vanskelig med alle sorter med kraftfôr, og vi ville øke avdrotten på skytene og litt på kvikene. Før, når vi drev her, så har vi drevet et opplegg med vanlig kraftfôr, og har fôrt etter sånn som vi har følt skytene har valgt, og gitt kraftfôr selv. Men fra 2004-2005 så gikk vi til rådgiver, for vi følte at vi fikk ikke helt til med alle nye sorter med kraftfôr, og vi ville øke avdrotten. Og de som melker mer, da får de mer kraftfôr, men ikke før etter første kontroll. Og ingen blir trappet ned, selv om de melker lite, før etter 60 dager. For da startet vi med normfôringen etter 60 dager. Når vi tar fôrprøvene, så er det grunnlaget for hva kraftfôr vi skal bruke, og hvordan vi planlegger fôringen utover vinteren. Vi får jo kraftfôrlista en gang i måneden. Og fra den ene kontrollen til den andre, hvis de detter veldig ned da, så tar jeg vekk en del kraftfôr. Men likevel så fyller jeg det så i grunnen er planlagt med 0,5 kilo ned i veka. Jo, og erfaringene de er positive. Det har gått utrolig bra. Det gikk litt trått til å begynne med, men nå går det kjempegodt. Vi har fått høyere avdrott, og vi har fått i grunnen bedre vom. Altså skytene de er triveligere og bedre, de skyter ikke sånn løst avføring. Og vi startet også med roesuper i høst, og det har fungert kjempegodt. Det virket som det var et fôr som mine skyer trengte. I forbindelse med dette her så har vi jo ikke hatt husmann. Vi har mye bedre med urean. Ja, så det har fungert veldig godt med denne her fôringsstrategien vi har valgt.